Velkommen til en liten titt på et relativt nytt Early Access-spill som noen av dere kanskje har hørt en del om de siste uka. Darkest Dungeon. Det har fått veldig mye oppmerksomhet for å være utrolig, utrolig vanskelig, og etter en lag 3 timer nå, så kan jeg skrive under på at det er det virkelig. Darkest Dungeon er, ja, hva skal jeg kalle det? Det er en slags roguelike dungeon crawler-aktig type spill, der du velger deg ut et party ut av de heltene du har rekruttert, og så tar du og går ned i grotta og lute eller gjør oppdrag der, som å drepe alle fiender, eller å utforske så mye som mulig, eller å ta og drepe en av sjefsbossene. Jeg skal innrømme, først og fremst skal jeg innrømme at jeg kun har spilt en 2-3 timer å spille så langt, og jeg sliter faktisk skikkelig mye med det spillet her. Det er noe av det vanskeligste jeg har spilt på utrolig lenge. Det er så mange systemer i sving her. Sånn som du ser her nå, så har vi byen min, med stagecoach for eksempel, der jeg kan rekruttere flere helter. Nå har jeg rekruttert alle heltene jeg kunne rekruttere, men når jeg kommer tilbake fra et oppdrag nå, så vil jeg ha, ja, 4 nye helter, tror jeg, for det har jeg oppgradert til, ja. Så jeg har oppgradert nettverket mitt, så betyr det at jeg får 4 nye helter å velge fra når jeg kommer tilbake fra å utforske kameraene. Ellers så bygningene her er egentlig mer, ja, de gjør at du kan oppgradere combat skills for eksempel, eller oppgradere våpen. Og så er det noe som jeg skal komme tilbake til litt senere, og det er noen bygninger jeg ikke har fått åpnet innenfor at jeg ikke har gjort noen quests. Så jeg tenker vi bare egentlig legger ut på en quest så fort som mulig. Ok, jeg kan gå gjennom plottet til Darkest Dungeon. Det er veldig enkelt. Du er en del av en familie, som du ser her, det er Audun Estate. Og litt klønet gjort av meg å kalle Audun Estate, for jeg forstod ikke helt akkurat hvorfor jeg skulle skrive navnet der, men ok. Audun Estate er da det du ser oppe på toppen her, det er nedslitte bygninger. Og det som er at for en del år siden så har det, ja, alle eiendelene mine har blitt spredd utover ruinene i forskjellige skumle omgivelser her, sånn som med grotta, og det er målet mitt å utforske de omgivelsene og få tilbake eiendelene mine. Så det skjer her nå for eksempel, det her er en skirmish quest i ruinene. Da må jeg ta og drepe alle de fiendene som er her. Det er ganske kort, og det er ikke mulighet for å campe der. Men jeg får det gull, jeg får tilbake noen av eiendelene mine. Så jeg lurer på om vi skal ta den, eller om vi skal gå for en explore mission i stedet, kanskje. Da må jeg utforske 90% av rommene i stedet. Da kan jeg ta i for eksempel i Warrens her. Jeg tror vi prøver den, ja. Det er litt lettere, har jeg funnet, enn å ta skirmish missions. Jeg lurer på om det er fordi at jeg ikke har helt fått grep om combaten, ja. Men la oss prøve. Da skal jeg først bygge meg et party, tenker jeg. Ok. Her er Howell, han er min Apprentice Crusader. Jeg har ikke hatt den så veldig lenge. Men det som er viktig å legge merke til her nå, er at hver helt har forskjellige quirks. Han her for eksempel, han har en del mange positive quirks, og en negativ quirk. Det er forskjell på folkene. Noen har mange, noen har få. Hvis vi bruker Howell som eksempel her, så har han en quirk som gjør at han har plus 5 protection. Det er jo superbra, egentlig, at han er pluss 1 i crit damage, eller i sjanse til å få kritiske slag, da. Og at han i dungeon som heter Weld har 20 pluss i stress resist. Stress er noe vi skal komme tilbake til når vi går ned i grottene, for det er egentlig ganske kult. Så, ja. Sånne ting, ikke sant? Ser du statistikken hans, våpen, hva han er god til å slåss mot, og hvilken posisjon i partyen vil helst ha. Han vil helst ha den her, for at det passer best med skillsetet jeg har satt opp nå. Ikke sant? Tenk på det som type Diablo-skills for eksempel, der du har 4 slots som du kan bruke av, og noen du kan låse opp senere. Camping-skills er ikke så farlig, men
hvis du gjør lengre oppdrag som ikke er korte, da, så kan du i enkelte rom ta og slå leir, og da kan du bruke de skillsene der. Men la oss komme i gang med det her. Det blir mye forklaringer, men han bør da være her eller her, fordi at Vovil, han er på en måte en tankers dude, og han kjører han trives best i posisjonen her. Så jeg tror vi prøver den der. Ok, vi ser hva mer har vi her. Jeg lurer på om vi skal... Jeg lurer på om vi kjører på med Damors, som er en grave robber. Han har en del kule skills, men han bør helst være baki her. Skal vi se... Jeg er ikke så glad i jester, de er litt vanskelig å bruke. Dette er... Jeg tenker vi tar... Vi trenger en healer også, ikke sant? Jeg tror vi prøver å bruke han her. Han er egentlig en okkultist, så han kan bruke en del sånn... Ja, curses og sånt som debuffer fiendene. Men han har også en ganske kul healing-spill som er den her, som healer mellom 0 og 10 skade, og har en liten sjanse for at folket mitt blør. Men det er fremdeles en av de beste healene i hele liksom, spillet, så jeg tror vi prøver han. Nå sliter jeg litt frem å ha en frontline-figur til, og jeg er ikke så glad i lepers, for de har ganske dårlig... treffrate, da. Men ja, vi prøver. Sjekk hvordan det går. Ok. Og før jeg går i gang, så må jeg kjøpe provisjoner. Og her har du noe av det kule med Darkest Dungeon. Du må kjøpe, ha med deg masse torches. Fordi at det er en, ja, som du ser etterpå, så er det ganske viktig. Mat må du ha med. Tenker vi tar 8 av det. Kjøp med en spade for sikkerhets skyld. Resten kan vi egentlig la være nå, tror jeg. Så skal vi bevege oss ned i Warrens. Og til det som faktisk er hovedbiten av spillet. To prosecute our war against the swine, we must first scout their squalid homes. Så det er her du kommer til å bruke 90% av spiltiden i Darkest Dungeon. Som du ser nå, så har jeg et party på 4. De er line up enkelt og greit med første mann først. Og ja, første til siste. Og nede her ser du kartet og der jeg skal bevege meg. Målet mitt nå er å utforske 90% av rommene her. Så her har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rom. Så da må jeg utforske nesten alle. Jeg kan vel hoppe over 1. Så ser du oppe her så har du en sånn lysmåler. Og den går ned etter hvert som du beveger deg borte ved dungeon. Hvis jeg beveger meg her nå. Så jeg klikker til rommet her, beveger meg, så begynner den å trikke ned, ganske kjapt. Og da må jeg bruke torches for å få opp lysnivået igjen. Skjer nå for eksempel, da sank det med en gang. Nå er jeg 94, hvis den går under 76% er det vel, så må jeg begynne å tenke meg litt om, for da mister jeg den bonusen her. Derfor er jeg minus i scouting og minus i å kunne overraske monsteret. Da er det faktisk så lett å bli overrasket selv. Plutselig. Men så har vi faktisk det kuleste i hele spillet. Skal vi se om vi ser den her nå. Ok, la oss ta en kamp først. Nå fikk jeg overrasket dem, fordi jeg hadde ganske bra lysmåler her. Skal vi se okkultisten min. Hva skal han gjøre da? Vi ser skill 2. Skade 1-2. Det er ikke så veldig bra. Da tror jeg egentlig det er lurere å bruke den her. Det gjør at målet mitt blir dårligere på å dodge. Så for eksempel tar han her nå, siden han har så mye HP. Han får endre han ganske... Ja, han dodger han. Men hvis jeg hadde truffet, så hadde han kunnet hatt mindre sjanse for å slippe unna, ikke sant? Ok, du skal kaste en kniv, tenker jeg. Eller skal vi prøve å... Skal vi se. Da har du all type liksom, informasjon du trenger her for å gjøre angrepet. Vi ser at det er litt forskjell.
har 90% sjanse til å treffe, har 10% sjanse til å crit, og du ser hva slags skaderange det er. Det er veldig rollespillaktig, egentlig. Okay, enkelt og greit. Og det lønner seg egentlig spiller å kvitte seg med fiender så fort som mulig. Så vi prøver det. La meg også si at dette spillet er utrolig pent spill med den enkle, men veldig detaljerte grafikken. Det ser ut som en tegneseriebok, liksom. Det er fantastisk. Og nå ser du litt av problemet med denne leperen. Han har 65% sjanse for treff bare, og det er jo ikke kjempebra. Jeg har også sett han har mye dårligere sjanse enn det. Men jeg håper han kan klare å gjøre ferdig carryen litt her nå. Skal vi se... Ja, det er vel egentlig bare å prøve å kvitte seg med mer så fort som mulig. Det er ikke så at de har også preferred targets. Så denne foretrekker å ta de to første an, men ikke de to siste an. Vel å merke så er den ganske... Ja. Den hadde ikke så mye å gå på uansett, men ja. Ja, da så du at han fikk en sånn halo over seg som det stod 10 på. Det er faktisk det kule. Hver figur har et stressnivå, så det går fra 0 til 100. Og stress er noe du får veldig, veldig rett til spillet. Du får det ved å... Ja... Du får det veldig enkelt. Bare liksom lyse går ned. Bare fienden får en critical strike, så stiger stressnivået veldig, veldig mye. Det er mulig å snu det, men du får ikke snu det så veldig bra. Så det er lettere å få stress enn det å få fjernet stress. Det er et stort, stort problem etter hvert så mye kremes ned i denne. Ser du? Det var derfor jeg ikke ville ha meg ned. Han er helt udugelig. Ja, vi ser. 17 hopp igjen. Skal vi se da, klarer jeg å... Jeg må klare å treffe med 65% igjen da. Det vet du. Når den først treffer, så treffer den bra. Men ja, tilbake til stress. For at hvis du kommer til 100 i stressnivå, så vil ja, figuren ha en slags sånn... Ja, han må stå imot det å bli gal. Han kan plutselig bli gal. Og begynner da å trekke ned partiet, ikke sant? Det blir en kjedereaksjon. At de får mer og mer stress av at han ikke klarer å skjerpe seg. At han for eksempel begynner å snakke negativt og får veldig negative assosiasjoner til hele oppdraget. Så gikk det veldig bra her, så vi begynte bra. Får vi litt loot som vi tar med oss. Så har du jo looting av forskjellige ting. Pile of bones. Det som er litt tricky er at når du looter så kan det også hende at du får en del sånn dårlige statseffekter, at du tar skade, eller at du begynner å blø, eller at du blir forgiftet. Så jeg for eksempel, nå søker jeg igjen med en rotten pile, og da ble jeg syk. Det var ikke bra. Så her. Stress, du får stress hele tiden. Og så er det veldig viktig å holde lysnivå oppe. Skal vi se, da var det ingenting her, så går vi videre til neste rom. Jeg tenker det er lurt å gå ned her, og så... Nei, vel, du kan ikke det. Ok, vi går ned her uansett. Jeg må jo sjekke om det er noe her. Yes, det var litt skatt her. Jeg fikk ekstra mat. Det kommer godt med. Det møtte vi på et par bugs, ja. Sånn at jeg blir overrasket, det bytter folk plass, og det er litt problematisk, for at hvilke skill de klarer å utføre avhengig av hvilken plassering de har, så det kan hende at det nesten lønner seg for meg å bytte tilbake her. For å få... Sånn for eksempel. I hvert fall. Og sånn da. Men da bruker jeg jo tura på det, og det er helt forferdelig egentlig. Jeg tror det her skal gå bra da. De her er ikke så vanskelig. Da sjekker jeg. Si. Det er 52% sjanse har han for å treffe den her med skillen her, og det er jo... Nei, den burde aldri tatt med. Den kommer til å bom hele tiden. Skal vi se...
Ja, og enkelte angrep kan gjøre at du omposisjonerer fiendene dine. Det han jo gjorde noe var at han lunget frem og liksom stabba insekter. Men det betyr at min Crusader ikke kan gjøre noe som helst, for nå har han plassert bak her, og alle spilsene hans er avhengig av at han står innen her eller her. Så ja, da er det egentlig ikke noe vits å gjøre noe annet enn å flytte sånn det. Det var dumt. Det var veldig dumt. Nei, ja. Det går bra. Ah, come on. Søren, ass. ja, det her blir bare dumt, vet du. Jeg må egentlig bare gjøre ferdig kampen med mangaen, for å... Hvis jeg hopper over en tur, så blir den helten stresset, og det er ikke bra. Så jeg finner seg med han, så klarer jeg det. Når jeg er ferdig, så kan jeg heldigvis bytte om på plasseringen veldig enkelt. Så da tar vi bare... Nei, det var ikke det ment. Jeg skal ha... Du skal stå der. Og du skal stå der. Sånn. Da har vi gjort det. Vi har fortsatt å utforske dungeonet. Han her er ikke glad i... Han får mye stress, men jeg er ikke helt sikker på hvorfor. Kjører sånn 84 stress. Det er ikke det jeg skulle gjøre. Jeg skulle gjøre sånn. Her. Yes, så fikk vi overrasket dem. Det er egentlig kjempebra. Egentlig har det gått kjempebra. Det vises ikke så mye tegn til at dette er så farlig enda. Jeg jinxet det sikkert om å si akkurat det. Skal vi se. Fire til sju. Og 90% sjanse til å treffe. Ja, da bør vi nok prøve å... Prøve poison her, kanskje. Vi prøver å poise den her, vi tror. Der, nå ble den blitt da. Da tar den skade. 2 damage per round i 3 runder. Det er kjempebra. Da vil vi se... Egentlig så vil jeg prøve å kvitte meg med noen som fort som mulig her nå. Så jeg burde vel egentlig angripe bak rekka her. Han her har alt for mye liv. Så skal vi se. Går det her da? Vi må nesten prøve. Nei! Du bør klare å treffe meg, altså. Hvis ikke så blir jeg litt pist. Yes! Jeg vil hekse han her. For det gjør at den er lettere å treffe senere. Skal vi se, da kan vi begynne å kaste kniven, tenker jeg. 2-3 skade, du har igjen 3. Kanskje jeg egentlig bare burde... Ja, jeg tror ikke jeg skal gjøre det her, stedet. Da tar jeg her. Jeg er spent på om vi får noen til å tippe crusaderen min i løpet av questen blir stresset ut. Og da får vi se den effekten av det, og hvor mye det faktisk betyr. Det gjør så utrolig mye. Ja, jeg tror at han gjør et skade som han kommer til å skade alle dem her. Alle på laget mitt, og det hadde ikke vært bra. Skal vi se... Skal jeg buffe noen da? Nei, jeg trenger ikke hodet noen. Da gjør vi bare sånn. Fortsett den her. Egentlig så lurer det for meg å bruke han her til å prøve å ta han her, enn å ta han her, tror jeg. Hvis han klarer å treffe, så skader han mye. Og han har bedre sjanse på å treffe han. Hæ? Vi dodger, vi. Helt utrolig hvor bra det er i går. Folk sier at det er kjempevanskelig spill. Neida. Kjempe lett det her.
Cursen her, da. Viktigste for Cursen deg, tenker jeg. Ja da. Kjør han. Han skader 25% mindre og har 10% mindre accuracy. Det er kjempebra. Jeg må egentlig bare fjøre for den her. Greit, these nightmarish creatures can be felled. They can be beaten. Det har aldri gått så bra. Skjønner du, nå fikk jeg scouta litt om hva som kommer til å skje i neste rom og sånt. Det er litt greit. Bare beveg meg tilbake igjen. Så må jeg ha litt øye på fakkelnivået, for desto lavere fakkelnivå, desto mer stresset blir folk. Og det gikk bra. Og her har du grunnen til at jeg tok meg mat. Folk blir sulten, og hvis du ikke spiser, så tar folk 20% damage og stress damage, noe som gjør det veldig vanskelig. Så la oss prøve å spise her nå. Så jeg vil egentlig styr her. Nå er vi på 80, ja. Da beveger vi oss dit. Så må vi følge med nå. Ah, det er også fella i gulvet som folk tar skade av. Selv om nå er lyset under 74, og da blir folk mer stresset. Ja. Og du må holde fakkelnivået opp ganske kjapt og ofte, altså. Det burde ikke gått inn uten å ha lyset. Fikk jeg skattet litt igjen. Det er flott. Vet du hva, siden det går så bra, skal jeg prøve å få Crusader min til å bli stresset ut, så vi får sett hva som skjer med det. Jeg vil på en måte vise dere det før vi får fullført det her questen. Så da kan jeg egentlig prøve å beholde lyset lavt, sånn at jeg kan få opp stressnivå. Litt scary. Nå beveger jeg meg ut i litt ullent terreng, men det har gått bra så langt. Egentlig så handler mye av vanskelighetsgraden her om å vite, om å kjenne til systemene, om å kunne utnytte den kunnskapen. Skal vi se. Det er også litt, egentlig så er det greit. Det er et positivt ting med at lyset vil gå lavere også. Det har jeg ikke snakket om ennå. Desto lavere lyset har, desto større sjanser har du for å få bra lut. Det kommer også over sånne altar, og nå burde jeg egentlig brukt en item hvis jeg hadde den. En holy water, tror jeg det. For da hadde jeg kunnet klemse seg inn for å være sikker på at jeg ikke tar skade. Nå fikk jeg en ny pluss skill. Fikk jeg pluss 15 i disease resist. Kjempebra. La oss prøve å få opp gjort Høvild gal. Jeg tror han fortjener det. Skal vi se. Vi går en veien her, tenker jeg. Kanskje det ikke er han som blir gal, kanskje det vi er stakkere. Så jeg har aldri hatt så lav fakkelnivå før. Oi, fikk jeg en negativ skill også. Fascinated with injury, wounds and torture. Ikke bra. Møter vi ikke på noen fiende heller, ja. Det er jo ikke bra. Secrets and wonders can be found in the most tenebrous corners of this place. Skal vi se. Nei, nå får jeg masse negative. Ja, ok. Minus 4 speed i første round. Bare negative ting.
Ja. La oss se at det går så bra, så kan vi bare fortsette til Louis. Få litt bedre loot. Der. Nå ser du at han fikk 100% spørsmål. Og nå ble han gal. Men han, ser du, da begynner han å snakke sånn her i stedet for den vanlige tekstboksen, sånn sånn her. Og det er så her. Affliction, selfish. Selfish gjør at han tenker, ja, det er egentlig litt åpenbart. Han tenker mer på seg selv enn på andre. Du ser det påvirker skadene, altså helsen, altså. Nei, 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 det... Uff. Hvis vi fortsetter å gå litt nå, så ser vi at han sier ting. Hacks laden with loot are often low on supplies. Skal jeg tørs å gå inn her da? Jeg kommer til å møte fiender, vet du. Ja, ok, la oss prøve. Ser du? Sånne utsagn som det er. Og det ødelegger stressnivået til resten av laget. De blir stresset ut av det. Og det får en da sånn uheldig kjedereaksjon. Vet du hva? Dette gikk jo såpass bra at jeg rundet av her. For at jeg tar full tak på questen. Yes! For masse bra, Steff. Litt interessant, for det har aldri gått så bra før. Det var kanskje en veldig lett quest, det er tydeligvis. Jep. Dette er jo også en effekt, ikke sant? Det er på en måte levelene, det er resolve level. Det gjør at du kan oppgradere skills, oppgradere våpen, gjør den tingen, typen ting oftere. Eller at du kan få oppgradert det hele tatt, egentlig, jeg mener. Ok, men nå som han stakker crusaderen min, han har blitt gal en, så vi må prøve å få senka stressen til han. Og da kommer en del av bygningene her inn igjen. Da har du sånne ting som den kirka her, eller Abbey, som du kan plassere folk i til å enten meditere, eller be, eller bli piska, flagellation. Det er ganske dystert og mørkt spill, egentlig, det her. Og jeg tror at så langt så har jeg mistet en sånn 7-8 folk i hvert fall. Så du kan ikke bli for glad i laget ditt. Du kommer til å miste folk, og de kommer til å dø, og de kommer til å bli skadet og ødelagt for livet av å være forferdelige eventyr om du drar deg med på. Skal vi se, her nede er en sånn... Han har en quirk som gjør at han ikke kan meditere, så da skal jeg prøve å få han til å gjøre det, og så ser du at han kan ikke. Og så gjerne er glad i tortur og sånt, så jeg har ikke lyst til å få han til å bli i flagellation, så jeg tror vi går til vertshus i stedet. Der kan jeg velge å drikke bort sorgen min, eller å gamble dem, eller å besøke... Søke bordelle. Tror han her er en drikkere, så vi prøver å få han til å betale penger for det. Og han kommer til å være her til jeg kommer tilbake fra NyQuest. Og det her er egentlig det som er vanskelig med spillet, å få stressnivået til folk og til å være nede og ikke forsvinne. Jeg fikk også lost opp den her nå. Det er tydeligvis en butikk der jeg kan kjøpe... Jeg kan kjøpe litt sånne gjensteiner som gir meg ting, men du ser at det er ingenting som er utvetydig positivt det spiller. Alt du har av gjensteiner og ting har positive sider og negative sider. Så du må bruke dem veldig sparsommelig og veldig... Du må legge opp laget til den situasjonen du ser for deg at du kan være nødvendig å bruke det. Vel, men... Ja, vi kan gå og ta en tur innom her også. Her kan du, i sanitariumet, så kan du faktisk kvitte deg med mentale og psykiske lidelser. Så hvis jeg skal vi se... Jeg vil fjerne en... Jeg har lyst til å fjerne en på en av meg. Hvis jeg... Nei, jeg tror vi tar og fjerner... Han her,
Han får, har dårlig stress resist mot beast-type monster. Det har jeg lyst til å fjerne. Det er ikke bra i det hele tatt. Så man betaler litt penger for det. Yes. Og da får jeg fjerne her mentale problemene hans. Og selvfølgelig, du kan oppgjøre alle de bygningene her. For å få number of slots, da kan du ha to stykker ned samtidig. Og du kan redusere kostnaden. Og det er vel egentlig... ja, en kjapp og fin titt litt på Darkest Dungeon. Det koster 140 kroner akkurat nå, og i Early Access. Og... ja, utvikleren lover at de skal bli ferdig med spillet i løpet av et halvår, er hva de har sagt. Og akkurat nå så er det utrolig vanskelig. Selv om det kanskje ikke virker sånn nå, så er det faktisk et utrolig vanskelig spill. Og det... ja. De har planer om å legge til flere ting, da. Sånn som du ser at denne regionen her ikke er åpen, og Darkest Dungeon er også en ting som ikke er åpen. Men ja, de har lagt inn bosser som jeg ikke har fått vist dere. Og det var flere klasser inne her, og det skulle være 10 klasser totalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det var det 8 av 10 her nå, da. Jeg husker ikke hvem siste han er, men ja, det er 10 klasser akkurat nå. De har planer om å legge til flere også. Så ja, jeg vil virkelig anbefale, hvis du tror du har tålmodigheten til å gjennomføre noe sånt her. Det er et spill som er ganske komplekst, som tar litt til å sette seg inn i, men som du ser, det ser veldig pent ut. Produksjonsverdien er på topp, og hvis du først får blir bitt av basillen, så har du lyst til å gjøre det mer og mer og mer. Så jeg vil virkelig anbefale det. Og hvis du vil se mer sånn type video sånn her på gamer.no, så ta subscribe og besøk oss på gamertv.no og sjekk ut YouTube-kanalen vår som er rett og slett gamer.no. Så skal jeg gjøre mitt beste for å få lagt ut mer og mer video. Så takk for nå, og lykke til hvis dere skal bry dere på spillet her. Jeg lover dere, det er mye vanskeligere enn det så ut som her nå. Lykke til, virkelig.